Simen Lyse, hva betyr det med tanke på deres utvikling som spillere at det finnes en slik nasjonal serie for yngre spillere også? Det betyr ganske mye, tror jeg, for vi er ganske lite lag i Trondheim. Så er det ikke like så høyt nivå på lagene i Trondheim som det er fra Oslo spesielt. Så jeg tror det har egentlig ganske stor betydelse. Og, ja. Men det har ikke gått helt veien for dere. Ja, hva tenker du om denne siste kampen nå? Vi må prøve å få med oss en seier hjem. Ja. Jeg mener vi bør slå Toten egentlig utifra resultatene. Og så skulle vi egentlig ha slått Hercules, så vi er ganske nærme. Hvordan angriper dere en siste kamp som egentlig ikke har noen betydning da? Vi må gå ut i en kampen her, sånn som vi gjør i alle kamper, og prøve å vinne og kjøre på tempoet vi bruker å gjøre. Ja, første kampen vi skal ta for oss i dag, det er kampen mellom Toten og Klæbu. En kamp som ikke betød all verden, Magnus. Nei, begge disse lagene hadde jo tapt sine kamper mot Nærbø og Hercules, og var jo faktisk dessverre ute av denne kvalifiseringen til Lerøy-serien. Men kanskje litt overraskende for dette Klæbu-laget da, som blant annet har mange spillere som vant Petter Wessel Cup på et Strindheim-lag tidligere i år. Flere spillere da, som har vært innom på landslagssamling og også skal spille Skam Iberico-turneringen da om litt. Ja, vi ser her at det er Klæbu som tok føringen i kampen. Klæbu i grønt, mens Toten spiller i blått. Og en fin scoring der av nummer 40, Vemund Jonsrud. Det er jo da altså Simen Angell Haugen, som er spilleren som har tatt ut til landslaget og skal spille Skam Iberico. Turneringen da som går litt senere i høst på Hamar, som da har Norge skal spille mot Sverige, Portugal og Spania. Trønderne til pause der med 3 måls ledelse. Det er Klæbu som har føringen, eller hadde føringen i denne kampen stort sett hele veien. Går opp, like opp der til en 6-måls ledelse. Nå er det nok en gang Klæbu som gjør noen pene mål, men det er bra fighting her av Toten også. En redusering der så vi. En ny redusering for Toten, sa han Alexander Dynagiri, som satte 2 kjappe mål. Kjempeflott for dette Toten-laget som kommer fra en litt mindre plass da, og flott å få kommet seg ut og ja, for spillerne også få vite seg fram litt til de resten av Norge da, håndball-Norge. Asani med nok en ny scoring der, var nok ganske så fornøyd med den, men det ender til slutt da 25-30 til Klæbu. Så det er bare å gratulere med seier i kampen som egentlig da ikke betød noen ting. Vi skal raskt over til kampen om Pulli-seier, og vi har tatt en rask prat med en meget optimistisk Jesper Johan Gulliksen. Hercules, litt hjemmebanefordel. Hva tenker du om dette møtet med Nærbø nå? Det er jo et av de sterkere lagene i Norge. Det er spennende nå. Begge har 2 seire, men det blir 3 seire for Hercules i dag. Ja, hva skal til for at det blir fullklaff her nå da? Ja, vi løper de i senk. Vi har sterkere forsvar, og vi tar dem på hver duell. Hva er målet med tanke på årets Lerøy-serie? Topp 1. Det er seier eller ingenting? Ja, det er nummer 1 som gjelder i år, og det kommer vi til å klare.